Jeg må bare nevne et lite vitnesbyrd til før jeg går løs på det her. Rett før jeg skulle dra hit, jeg hadde en herlig stund med Jesus. Bare han og meg. Fantastisk å bare ha blikket rettet på han. Og jeg fryder meg med det. Og så plutselig ringer telefonen. Det gjør det stadig. Og jeg tenkte, jeg har ikke tid til å ta den nå. Jeg har fellesskap med Jesus her. Jeg skal gjøre meg klar til møte. Men så opplever jeg bare at Gud vil jeg skal ta den telefonen. Og så tar jeg den. Og så er det en mann som forteller at han har voldsomme smerter og hatt det lenge. Og han spør, kan du be for meg? Og så gjør jeg det, jeg ber for deg. Og mens jeg ber, så begynner han å si, rope høyt i telefonen. Jeg merker at du slipper, jeg merker at du slipper. Og så fortsetter jeg å bøye, og så spiller mens jeg ber, så sier han at nå er smerten helt borte, sånn. Og han sier, nå bøyer jeg meg, det har jeg ikke kunnet gjort på, jeg husker ikke om det var en uke eller to. Nå sitter jeg på knærne, sånn. Han nesten ropte i telefonen og sier at jeg har ikke kunnet gjort det på, jeg husker ikke om det var en eller to uker, han sa. Men det er ingen smerte, sier han. Fantastisk, nå kan jeg gå på møte, sier han, fordi at nå skal jeg dusje, sier han. Jeg kunne ikke dusje fordi på grunn av disse store smertene. Men nå skal jeg dusje, sier han. All smerten er borte. Han var tusen takk. Han var helt liksom der oppe. Men det er Jesus. Jeg er så takknemlig for han. At nå vi bare er sammen med han. Det var det jeg holdt på med. Bare være sammen med han. Ha fellesskap med han. Feste på hans kjærlighet. Tilbringe herlig fellesskap med han. Bare betjene han. Hjertet med å være sammen med han, så kommer folk, virkelig, og så får de sine behov møtt. Jeg var ikke der ute for å nå noen, jeg var bare med blikket festet på min far i himmelen. Og jeg tror at det er noe av rota. En rot, tjeneste for Gud, det er ikke roten, det er frukten. Fellesskapet med samfunnet med fadere. Det er rotet. Det samme som en baby. Det er et produkt. Jeg kan prøve å skape en baby. Jeg kan være verdens. Pappaen min er skikkelig god snekker. Han drev snekkerfirma. Men han kunne aldri ha snekkeret en baby. Det funker dårlig. Om du er god med sånn dreieskive, sånn, jeg var aldri god med den på, sånn, på håndverk på skolen, sånn dreieskive med sånn der, du skal lage sånn krukke, ikke sant, med leire som flyr i veggen, liksom. Selv om du er skikkelig god med leire og dreieskive, så kan ikke du skape og lage en baby. Det kan se kanskje bra ut, men det er ikke noe liv i deg. Det er dødt. Et nytt liv, en baby er et nytt menneske, det blir til. Når en mann og kvinne har intimt fellesskap. Når de kjenner hverandre. Det er roten, det fellesskapet, det samfunnet er roten. Et nytt liv, det er et produkt, og det er frukten av den roten. Intimt fellesskap med Jesus, samfunn med han, bare å kjenne han. Dette er det evige liv, sier Jesus. At de kjenner den Gud, den ene sanne Gud, og den han utsendte Jesus Kristus, det er livet. Tjeneste er en frukt og et resultat av samfunnet med han. Og når du har fellesskap med Jesus, så får det konsekvenser. Jesus sa, han sa, følg meg, så skal jeg gjøre dere til menneskefiskere. Og det lenge tenkte jeg at det, hva det betyr. Det betyr jo selvfølgelig at vi skal gjøre det Jesus gjorde. Og ja, på en måte så skal vi det. Men så begynte jeg å tenke at å følge noen, hvis jeg følger Claudio her, eller en av dere andre, så betyr jo det egentlig i bunn og grunn at jeg er der han er. Hvis han går dit, så går jeg dit. Det betyr å ha fellesskap. Det betyr å ha samfunn. Jesus sier, ha fellesskap med meg. Vær med meg. Heng med meg. Tilbring tid med meg. Og så vil jeg gjøre deg til en menneskefiske. Så vil du komme til å gjøre det jeg gjør. Du vil... La oss si at du er broderen her, som jeg kjørte med han. Jeg tenkte på det, han har en god lukt, sånn parfymelukt. Jeg tenkte, her lukter det godt. Og hvis du er sammen med noen, hvis du henger mye med noen som har god parfymelukt, liksom. Hvis du er i en parfymeri, så vil plutselig det sette seg i klærne dine, og du kommer ut, og folk blir, hva var det for noe lukter så godt? Og
du har ikke egentlig peiling og tenkt over det eller lagt merke til det, men du har bare vært med noen som lukter godt, og det smitter over. Ordet å salve, det begynner egentlig å røbbe, rub. Og så, det her dreier seg om at du sammen med Gud, og det han har smitter over på deg. Fordi du så nære, det gnisser av. Det setter seg i klærne dine, det setter seg i livet ditt. Så når du sammen med han, så vil du begynne å lukte som han, prate som han, tenke som han, reagere som han, elske som han, glede deg som han. Fordi hans humør smitter over på deg. Hans passion for de fortapte smitter over på deg. Det står om et sted i Bibelen at de lurte på noen som forundret seg om disse disiplene til Jesus. De hørte dem prate. De liksom sa til hverandre at hvordan kan dette ha seg? De er jo ulærede mennesker. Hvordan kan det ha seg at de prater sånn liksom? Og så står det, og de kom i hu, de husket på, de kom på at de hadde vært sammen med Jesus. Det var grunnen at de hadde frimodighet. Det var grunnen til at de pratet som de gjorde. De hadde vært sammen med Jesus, de hadde hengt med Jesus. De hadde bare vært sammen med han og fellesskap med han. Du vet at jeg elsker å gå ut og gjøre og forkynne evangeliet. Gå ut og gjøre disipler, som vi ser i Matteus kapittel 28. Jesus sier det, gå ut. Men hvis vi går til Matteus tidligere i evangeliet, kapittel 6, vers 6, så sier han, ikke gå ut, men sier gå inn på lønnekammeret. Be til din far som ser i det skjulte, og din far som er i det skjulte, han skal lønne deg i det åpenlyse. Så når du er der, det er roten. Frukten er det når du går ut. Noen som er glad i, er noen som spiser pizza? Der fikk vi respons. Ja, det er veldig godt. Men en pizza har du noen gang prøvd. Og fått, har du prøvd å servere pizza til dine venner, men du dropper ovnen liksom. Du tar den bare rett ut av fryseren og setter den på bordet og sier, vær så god. Eller du tar den og setter den på benken, lar den tine noen timer, og så utenom ovnen tar den rett ut på bordet og sier, vær så god. Enten så knekker de tennene og holder på fordi den er hard. Eller så må de slurpe den i seg og sier, hva er dette for ekle greier liksom? Nei, den må først inn i ovnen, og så må den ut i folket. Det er en prosess. Jesus sier, gå inn på lønnekammeret, så sier han, gå ut og gjør alle folkeslag til disipler. Roten er at vi har fellesskap med ham, at vi er grunnfestet i ham, at vi kjenner ham, at vi tilhører ham. Dessverre er det mange som har fått servert slurpepizza og steinhardpizza. Pizza, kristendom. Tenker at, det der har jeg smakt, og det smakte ille. Men de har aldri smakt nystekt, passe, ferdig pizza. De har fått sånn der dypfryst, eller sånn slurpepizza. Og så tror de dessverre de vet hva det er. Jeg tror at det går med meg til Høysalmos Høysang. Jeg er veldig glad i den, etter jeg skjønte at jeg opplevde at Gud viste meg at dette er et bilde på fellesskapet mellom oss. Et nært, personlig, intimt fellesskap. Og så kommer det noen i kapittel 5, vers 9, så kommer det noen og sier, hva er din elskede mer enn hvem som helst annen elskede du vakreste blant kvinner? Hva er din elskede mer enn hvem som helst annen elskede, siden du besverger oss slik? Og det er et spørsmål vi ofte får hvis du går ut og skal fortelle noen om Jesus, sier de, hva er han mer enn andre, liksom? Ja, han er en bra person, liksom, men vi har jo Krishna, og vi har Muhammed, og vi har mange forskjellige. Det er mange som har gjort det. Hva er din Jesus mer enn alle de andre religionsstifterne, liksom? Og da kan vi selvfølgelig komme med noen sånne teologiske utledninger, og det kan være greit og fint, det. Men jeg synes det er så bra, det som hun sier her, min elskede, det bare renner ut liksom. Min elskede er hvit og rød, den fremste blant 10.000, hans hode er som det fineste gull, hans lokker er bølger av svarte som en rav, hans øyne er som duer ved elver, ved vann, badet i melk og festet nydelig som juveler, hans kinn er som et bedd med krydder, plantet med duftende urter, hans lepper er som lier som dripper flytende myrra,
Hans armer staver av gull besatt med beryl. Hans midje bearbeidet elfenben innlagt med safire. Hans ben søyler av marmor satt på sokler av fint gull. Hans skikkelse som Lebanon, utsøkt som sedertrær. Hans gane søt, ja, alt ved ham herlig. Dette min elskede, og dette min kjæreste, Jerusalems døtre. Jeg bare tenker, her det en som ikke bare har hørt om brudgommen. Det ikke en som bare har lest om brudgommen. Det ikke en som bare møttes litt, men det en som virkelig kjenner ham. Du kan se på det hun skriver,